Där är vi igång, nu kör vi. Jag måste först säga att jag är sjuk. Ja, jag blir alltid sjuk på den här tiden vart år och det är sinnsjukt irriterande för jag vet inte, det är irriterande att bli sjuk uansett. Ja, hvis noen lurer på hvor hettegenseren min fra, så är det Randulle sitt merch. Så hej, här är jag. Jag heter Amalia och eget merch, men jag promoterar andres istället för. Før vi starter denne videoen, så vil jeg bare informere dere om. Husk å abonnere på kanalen min. Det er helt gratis, og da trykker du på den røde knappen der nede. Hvis den er rød, så har du gjort noe feil, for den skal være grå. Gi deg 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Håper jeg du har gjort det, hvis ikke sånn. Kommer hjem og banker deg. Og så, hvis du trykker på bjella, så får dere med, eller da får dere varsel hver gang jeg laster opp en video, og det vil du ikke gå glipp av. Vil du det, eller? Ok, greit. Da kan det være sånn. Og ja, du ville? Ok, greit. Kjør! Jeg ha en Q&A, fordi jeg vet ikke, Q&As er for å være helt ærlig kjempeenkelt til filmen når ikke du har noe annet in your mind. Når du er sinnssykt ukreativ, som jeg egentlig er hele tiden. Altså for å være ærlig, så er ikke jeg en av de kreative youtuberne, jeg er en av de som bare er chill og bare lager det jeg vil lage og se på det jeg vil se på. Og det er meg, i et nøtteskal. Og før dere spør hvor det her smykket er fra, så er det et kjettingkjede fra Wish. Jeg har spurt dere på Instagram som vanlig om dere har noen spørsmål til meg, og som vanlig så sier jeg at dere ikke må spare på noe. Dere må bare spørre meg syke spørsmål og bare være kreative og drøye. Fordi jeg liker ikke å svare på hva favorittfargen er. Hva vil du bli om 10 år? Bitch, nei. I dag skal vi gå hardt ut som vanlig. Vi skal svare på ting som mange av dere sikkert synes er ekkelt, men som er helt normalt. Og vi skal svare på, altså, de sjukeste tingene du noensinne har hørt, altså. Så lyssna på meg. Lyssna, mannen. Tita. Amalinator. Er i gang, nå kjører vi. Vi starter litt kjedelig. Men det er veldig mange som har spurt om det, og det er hva min naturlige hårfarge er. Og den er blond. Den er sånn som etterveksten min er på nå, men jeg har alltid vært så blond som jeg er nå, frem til jeg ble 10 år. Hva synes du om de som er med på X on the Beach / PH, og så blir bloggere / YouTuber? Det har jeg snakket om veldig mange ganger, og jeg har sagt at jeg helt ærlig ikke er noen fan av det. Mye fordi at jeg føler at de blir det på grunn av pengene, og fordi de ikke har noe annet å gjøre etterpå, også fordi at de allerede er et offentlig fjes, og så da vil de bare bruke det og melke det så mye de vil. Det er det jeg føler, og det her er, altså, unnskyld til dere, hvis noen av dere sitter og ser på det her nå, og bla bla bla. Unnskyld, det er bare min mening. Altså, når du har sittet med det her i så mange år, og liksom jobbet det fra bunnen, og så kommer det noen, og bare er med på et sexistisk TV-program, og så bare flasher puppene på TV, liksom, og så skal du begynne å lage videoer på YouTube om dine favoritt matkombinasjoner. Nei takk, det er ikke jeg fan av. Men jeg er jo sinnssykt mange som har fått det til. Altså, Martin Lunde og så videre og så videre. Dere vet hvem jeg mener. Disse har jo fått det til, og det har på en måte også vært noe annet, føler jeg. Er du en person som skryter mye av deg selv? Hehe. Nei, jeg vil egentlig ikke si det. Altså, jeg føler alle mennesker er veldig glad i å prate om seg selv, fordi det er et bra tema. Du kan alt om det tema. Så det er veldig lett å prate om seg selv. Men jeg føler at jeg skryter ingenting. Jeg er ikke en person som skryter i det hele tatt. Jeg føler bare jeg cringer med en gang, og at jeg flekser, og det vil jeg ikke. Hvis folk driver og spør meg om YouTube og sånt, så vil jeg helst ikke prate om det, fordi, jeg vet ikke, la oss si, jeg er på byen, jeg er på fest, jeg er på fors, og så med folk jeg ikke kjenner, og så begynner jeg, er ikke du en YouTuber? Og det er sånn, jeg vet ikke, jeg har snakket med flere andre YouTuber, og de er enige at de liker heller ikke å sitte og prate om seg selv og YouTube-kanalen sin på et fors med nye mennesker, og det er rett og slett bare fordi at jeg vil ikke prate om det da. Da er jeg på fest, og da vil jeg snakke om helt vanlige ting som hva man liker å ha på brødskiva, liksom. Kanskje ikke det er så vanlig å prate om. Det er ikke meningen å høre skokke ut, men jeg liker ikke å prate om det. Fordi det er liksom noe jeg gjør, altså 100% av tiden min. Ja, spørsmålet. Skryte av meg selv? Nei, det føler jeg absolutt ikke gjør. Jeg er veldig sånn opptatt av at jeg skal virke så jordnær som mulig. Eller altså, jeg føler jeg er jordnær. Har du ligget med en jente? Nei, det har jeg ikke gjort. Du kan jo regne med sånne små erfaringer når du var en liten fis på 6 år og tok på puppene til venninna di, eller tok på tissen, eller tok tiss mot tiss. Men det er ikke å ha sex, altså. Det er å være ung, baby, nysgjerrig, og det er sånt alle gjør. Altså, jeg føler det også er veldig tabu å snakke om, men ikke ligge med en jente.
jente, og jeg har heller ikke planer om det, for jeg er 100% hetero. Skulle ønske jeg var bifil, men jeg hadde skjønt det for lenge siden hvis jeg var det, og det føles helt feil for meg å tenke at jeg skal ligge med en skjei. Har du hatt sex denne måneden? Jeg har ikke det. Jeg har ikke hatt sex den måneden her. Trener du mye? Altså nå, i det siste hvor det har vært mye ting å gjøre, så har jeg ikke fått trent like mye som jeg pleier, men fy faen, jeg holdt på å drite meg. Men jeg prøver i hvert fall å trene en gang i uka minst. Altså top notch er 4 ganger. Så som regel trener jeg 2-3 ganger i uka. I love it. I love CrossFit. Feel like a dude. Har du noen gang vurdert å ta silikon? Var det et hint, eller? Altså, jeg vet jeg har myggestykk, og jeg vet at det liksom er 2 nippler der med veldig, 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 veldig lite fett og hud og skinn rundt. Men nei, jeg har aldri vurdert å ta silikon, og jeg har ikke tenkt det. Og nei, jeg er veldig fornøyd med de puppene man har. Eller, de man har. Jeg er fornøyd med de man har. Jeg er fornøyd med de jeg har. Jeg synes små pupper er hot som faen, og jeg giller det jettemykke. Bare mys, jentlige. Hva skal du gjøre med livet ditt når du er 40? Altså, jobb og så videre. Dø, jente. Jeg blir snart 21, og vi er halvveis til 40. Tror du jeg vet hva jeg skal gjøre med livet mitt når jeg er 40? Og uansett, jeg hater å planlegge flere år i tid fremover i tid. Hater alt som har med forventninger å gjøre, fordi da er jeg redd jeg blir skuffet. Så jeg tar alt som det kommer. Det er egentlig mitt livsmotto, at jeg tar alt som det kommer. Altså, leve livet, lugne lite, altså, chill her, feste. Nei, men det er altså ingen aning. You tell me, hva skal du gjøre når du er 40? Har du planlagt det? Nei. Synes du at du er miljøbevisst? Innmari mye annonser for junkyard og så videre. Da, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg må snakke om det her, for jeg føler at alle er ute og jakter meg på grunn av det. Og ja, jeg er klar over at det er miljøskadelig med alle disse holesa mine, men det er en ting jeg velger å ikke ta bort. Jeg sier ikke at du skal bestille klær hver måned fra junkyard, men det er min jobb, og det er en del av det jeg driver med, å få klær fra dem. Altså, jeg vil ikke velge bort den delen av jobben, for å være helt ærlig. Men det er veldig mye annet jeg gjør for miljøet. Så klart, kildesorterer prøver jeg å være veldig flink på. Jeg bruker for eksempel metallsugrør, det er jo en ting. Handlenett bruker jeg. At det er så vanskelig å komme på ting nå, liksom hva man gjør. Men plukke søppel her og der, hvis jeg ser det ligge søppel på bakken, så går jeg ikke forbi. Jeg pleier å ta det opp. Jeg spiser mye mindre kjøtt. Men jeg gjør mine tiltak da, og jeg føler ikke jeg må sitte her og forklare meg på hva jeg gjør for miljøet, for uansett hva jeg gjør for miljøet, så jeg er en person. Og ja, jeg vet jeg liksom oppfordrer folk til å bestille og holde på, men jeg vet ikke hvordan, altså jeg føler folk kan ta meg på det uansett, men det her er mitt valg. Du gjør det, du kan slutte å bestille klær fra nett, ikke sant? Men du kan fortsatt spise mye kjøtt og bruke plastsugerør. Hadde du noen skikkelig slemme lærere? Om du vil ha en storytime på mine slemme lærere, så gi den videoen her en thumbs up. Tro meg! Altså, jeg tenker 70% av alle lærerne jeg har hatt i løpet av skolegangen min har mislikt meg, eller forskjellsbehandlet meg på feil måte, altså behandlet meg dårlig, eller hengt meg ut i timene, eller bare personlig ikke likte meg, hatt en dårlig tone til meg. Og hvis dere vil ha storytime på det, så like. Det er for mye å fortelle akkurat nå, det er for mye juice. Hvordan er det å være voksen? Helt jævlig, for å være ærlig. Veldig mye dritt som jeg ikke har sett for meg når jeg er vokst opp. Det er veldig mye ansvar, veldig mye ting du tar for gitt når du bor hjemme. Hva liker du best og verst med YouTube? Det jeg liker best er dere, så klart. Fordi, altså, ikke det hadde vært for dere opp igjennom alle disse 5 årene, så hadde ikke jeg hatt den selvtilliten jeg har fått. Bare alle meldinger jeg får, at jeg ser dere like i videoen, at dere kommer bort til meg, bare sier noen pene ting, det gjør hele dagen min, og det er ikke kødd, fordi jeg setter så pris på alle sånne små ting, og jeg tar det så absolutt ikke for gitt, selv om kanskje mange tror det. Og det verste må være det at det er mye forventninger, da. Det er jo ikke alle som er sukkersøte i kommentarfeltene, spesielt. Ja, det verste er vel det at det forventes mye som jeg selv ikke kan gjøre. Altså, forventes, legger jeg ut den videoen, er det gærent. Legger jeg ut en annen video, så er det gærent for en annen gruppe mennesker. Og så legger jeg ut den, så er det gærent for en annen gruppe mennesker der igjen. Altså, man pleaser aldri 100%. Ja, egentlig bare det at jeg føler at folk har en mening om meg. Jeg føler at folk kanskje ikke liker meg i visse situasjoner. Og det er litt dritt, fordi du vet aldri når du går på T-banen om noen har sett deg før, om de hater deg eller faktisk liker deg, ikke sant? Så sånne ting er faktisk litt dritt, men hvis ikke jeg likte det, og hvis de hadde tatt for mye innover meg, så hadde jeg sluttet for lengst. Hvor mange ganger har du hatt sex? Ja.
Da, det kan man liksom ikke svare på. Når første gang man hadde sex var når jeg var 15, og nå er jeg 20, så 5 år, det er litt vanskelig, og jeg har hatt et forhold på 2 år. Hva er dine tanker om å ha en fuckfriend? Okay, bitch, sit down, grab some popcorn, I'm gonna tell you something. Jeg har hatt, altså offisielt, en ordentlig fuckfriend, og en annen som egentlig var en fuckfriend, samtidig som at man ikke kalte seg det, om de mener. Det har vært en sånn... Hold kjeft! Det har vært egentlig en jævlig opplevelse for meg å ha en fuckfriend, fordi jeg er ikke typen som kan kun ligge med noen på et vennskapelig nivå konstant et halvt år til et år. Det fungerer ikke for meg, fordi jeg er en kjæresteperson. Jeg trenger trygghet, og jeg trenger ærlighet og trofasthet. Noe jeg så langt til fucking svane jeg har fått fra disse fuckfriend-forholdene her. Og jeg tenker sånn, hvis du er en person som ikke vil ha kjæreste, en person som er bare ute etter å ha det gøy, og ligge, og liksom ikke en som bryr seg så mye om hva den andre mener, og hva den andre gjør, og hvis du er helt greit med at den andre kommer til å kanskje ha sex med andre, eller kysse med andre, uansett hva avtalen er, og ikke får følelse for den personen, kjør på, da er det kanskje noe for deg. Men jeg trodde det var noe for meg, og det var det ikke. Jeg endte opp bare veldig såret, lei meg og ensom, og følte meg aldri bra nok. Jeg er ikke i stand til å ha en fuckfriend. Som regel, når man har en fuckfriend, så går det åt helvete, eller så blir det sammen. Hvordan vet man at man har sopp og sånn? Om man har sopp i underlivet, så vil du merke det ved at det klør jævlig mye. Og utfloden din kommer til å være litt sånn kottest. Cottage cheese. Det kommer til å være litt sånn klumpete. Og i min opplevelse så lukter det ikke noe særlig. Men sopp klør mye. Hvis du har sex med sopp, så kjennes det ut som at tissen til den personen du har sex med er et sandpapir. Jeg vet ikke hvordan det føles for gutter. Har du lyst til å få en kjæreste som også driver med YouTube? Egentlig så tenker jeg ikke så veldig mye på hva den personen driver med, den jeg eventuelt kommer til å bli sammen med etter hvert. Det viktigste for meg er egentlig bare det at personen faktisk er en kjæreste. Personen som faktisk bryr seg om meg, og som faktisk har tid. Og en ting som er viktig da, er at denne personen... Det som er viktig for meg er at denne personen også har et liv ved siden av, at den ikke er arbeidsløs eller ikke gjør noe. Fordi, bitch, nei, jeg kommer ikke til å være der for deg 24-7. Jeg må jo gjøre mitt, og jeg må jobbe. Og det verste som kunne skjedd hvis jeg eventuelt ble forelsket, var det at fokuset mitt gikk bare på han, og at jeg da mistet motivasjonen her. Det er en av grunnen til at jeg er veldig sånn, jeg vet ikke. Jeg har jo lyst på kjæresten, men samtidig så er det sånn, vil jeg egentlig det? Så bare det å ha en trygghet og sånn person, jeg driter i hva du driver med. Om du er lektor, om du studerer, om du driver med YouTube, eller om du skater. Altså, det gir jeg faen i. Så lenge du ikke er bilmekaniker, der går grensa. Og så oppfølgingsspørsmål. Hvordan går det med kjærestelivet? Hvilket kjæresteliv? Kjærlighetsliv, derimot? Hvilket kjærlighetsliv? Hvordan takler du fake friends? Ikke spør meg, fordi jeg er så konfliktsky at du vil ikke vite engang jeg. Ok. Hvordan jeg takler fake friends er egentlig det at jeg sier unnskyld, fordi jeg ikke har gjort noe galt. Og så fortsetter jeg å være med de. Jeg prøver selvfølgelig å ta avstand. Hvis det er fake venner, så tar ikke jeg initiativ til å finne på noe med den personen. Jeg er veldig dårlig sånt, så det er absolutt en ting jeg må jobbe med videre. Hva synes du om skjønnhetsoperasjoner? Altså, jeg synes folk kan gjøre hva faen de vil. Om de vil operere seg, vær så god, kjør på, bruk penger på det. Men å promotere det er en helt annen sak. Å drive og fortelle og være åpen, det vet jeg ikke helt. Tar ikke helt stilling til det enda. Men å drive og snakke om det konstant, da yes. Blablabla. Da vil du åpne opp for at folk tenker at jeg er helt ok å ta det, helt ok å fikse seg selv, blablabla. Og driver å snakke om ting, være åpne om det. Ja, det, selvfølgelig så kan det i visse tilstander være bra. Men i mitt huet så er det bedre å holde kjeft om det, og ikke spre noe åpenhet, ikke spre noe okayness over det å fikse på seg selv. Fordi at da tenker folk, åja, men Amalie gjorde det. Da kan jeg også gjøre det. Ja, men jeg synes at folk kan gjøre hva de vil. Altså, det er dems tryne, det er dems liv. Så hvorfor kan ikke de bare gjøre hva faen de vil med seg selv? Og det er bare du som er deg, og det er du som må bestemme over deg selv. Hvordan er du som person? Den ekte Amalie. Den ekte Amalie er nok mye mer genert enn det dere tror. Og mye mer chill enn dere tror. Jeg er ikke en person som oppsøker drama, føler jeg selv. Jeg er i hvert fall ikke en person som liker å konfrontere folk. Det er et helvete i mitt huet. Og genert, det er jeg. Fordi det er bare sånn jeg er. Jeg synes det er veldig unaturlig å være mye. Jeg
liker ikke å ta stor plass. Er ikke den personen som folk legger mest merke til på en fest, tror jeg. Fordi jeg, vet ikke, jeg bare liker ikke å drite meg ut. Jeg er genert, og jeg er introvert. Da kan dere ta det derfra. Take away! Så tenker jeg at vi avslutter der. Så jeg vil egentlig bare si tusen takk til alle som sendte spørsmål. It's been a pleasure. Nei, tusen takk for den enorme støtten i det siste, og tusen takk for at du er her. Hvis ikke du allerede har gjort det, så husk å abonnere på kanalen, og trykk på bjella. Nå glemte jeg det. Og trykk på bjella, for da får du med deg alle mine videoer fra meg, og det vil du ikke gå glipp av. Thanks for watching, and I love you guys. Bye!